I Netflix-filmen The Red Sea Diving Resort, Chris Evans, a.k.a. Captain America, sendt over til Afrika med en gruppe av leiesoldater for å kunne redde noen jøder og sende dem over til Jerusalem for trygghet. Nailed it! The Red Sea Diving Resort. It's a hotel we can use to smuggle the refugees through Sudan to Israel. So let's be very clear. If this goes wrong, you'll all be hanging from cranes. Dette var en film som fløy rett under min radar, og så kom han rett på min radar, fordi at plutselig var det noen som anbefalte meg filmen. Og jeg tenkte, vel, det er en helt ny film, den er på Netflix, så jeg kommer til å kunne se den. Og det er Chris Evans. Jeg er alltid interessert i å se en film med Chris Evans. Jeg valgte selvfølgelig å se filmen uten å vite nøyaktig hva den handlet om. Jeg så ikke en eneste trailer, jeg leser ikke plot-synopsis, jeg visste ikke hva det handlet om. Det eneste jeg visste var at denne filmen var basert, men også inspirert av sann hendelse. Jeg vet at dette her var for det meste parten basert på en sann hendelse, men mange av de tingene som skjer i filmen er heller inspirert og mer dramatisert og sånne ting for å kunne funke i en filmmedium i stedet for i en dokumentarsmedium. Fordi at jeg vet at noen har sett denne filmen her og tenker alltid i sånne filmer men det var ikke sånn de nøyaktig gjorde det, fordi at holdt på å si comicsene, for jeg er så vant til å si det, men i dokumentaren eller bøkene eller på ekte så gjorde de heller sånn og sånn i stedet for sånn og sånn. Og til det så sier jeg, hvis du er ute etter 100% fakta, uansett hva filmen handler om, eller hva type film som er basert på en sånn hendelse så anbefaler jeg at du går og ser dokumentarfilmer. For det er de som virkelig prøver å fortelle nøyaktig hva ting skjedde. Når du lager en film om en hendelse som var ekte, når du sier at den er inspirert eller basert på noe, du må alltid forvente at for det meste parten, hvis ikke bitte lite grann, så vil det være en liten del av filmen, eller noen av filmskaperne som vil si, vi må gjøre ting annerledes for at det skal kunne funke på et filmmedium, for hvis de gjør det akkurat sånn som de gjorde det, så vil ikke det vært i nærheten dramatisk, og det vil ikke vært i nærheten, impactful for generell publikum. Det er ikke så veldig mye jeg kan si om denne filmen, fordi jeg synes filmen var ikke noe annet enn bare ok. Don't get me wrong, det er ikke en dårlig film, den var bra laget. Netflix har en tendens til å alltid lage bra kvalitet med produksjonssett og set-design selvfølgelig, og de velger riktige skuespillere og sånne ting, og hvis filmen ikke alltid er bra, skuespilleren gjør alltid en god jobb, hvilket jeg må si, Chris Evans gjorde en veldig, veldig god jobb. Obviously, han spiller ikke Captain America, det var bare en spøk, det er bare så vant til å se han som Captain America, men å se han med skjegg igjen. Jeg merket at denne filmen prøvde veldig godt å være, og det kan ha inspirert av Operation Argo, a.k.a. Argo, som kom ut i 2012 og vant Best Picture, tror jeg, eller ble nominert til Best Picture. En film som er regissert og har Ben Affleck med i filmen. Denne filmen var veldig lik Ben Affleck sin Argo, og det kan hende. Jeg har aldri hørt om denne saken før. Jeg visste ikke at det var ekte engang, inntil jeg faktisk så filmen, og så fant jeg ut at ok, dette her faktisk skjedde, hvilket er helt sinnssykt, at en gjeng med leiesoldater og folk som bryr seg om menneskeliv, aktivister, blir sendt til Afrika, og så skal de prøve å redde en gruppe med flere hundre, hvis ikke tusenvis av jøder, og sende de over til Jerusalem, og du har folk som er rebeller i Afrika, som driver og bruker de som slaver og dreper de bare for gøy, men for å kunne redde flere om gangen, så må de starte et eget hotell. Jeg kødder ikke. Disse folkene var satt i et sted, de hadde en base, men i stedet for å gå i krig, så gjemte de seg ved å lage en hotell som heter The Red Sea Diving Resort. Hvilket er det filmen egentlig heter, selvfølgelig. Du blir nesten aldri kjent med karakterene, og av de få karakterene du blir bittelitt kjent med, dette er karakterer du har sett før. Det er veldig sånn typiske karakterer som hun er jenten, så hun står utenfor gruppen. Han er den sterkeste, broodieste fyren ever. Dette er fyren som er mer forsiktig, og dette er fyren som ser positivt på alt og gambler ting vekk, og han er kjempekjernekar og er kjekk som faen. Du har Average Joe, som da er Chris Evans. Du har liksom alle disse klisjé-karakterene av Expendables-karakterer satt i en film som ikke er så veldig fiksjonell siden dette her faktisk skjedde. Gruppen var ikke interessant, og dette er ingen diss mot hva som skjedde i virkeligheten. Det de gjorde var veldig flotte ting det de gjorde. Jeg synes det er kjempeflott at de klarte å redde disse menneskene. Problemet mitt er filmen. Det er filmen jeg kritiserer. Jeg kjedet meg gjennom filmen, den varte alt for lenge, den prøvde å være litt Oscar-baity, den prøvde å være overdramatiserende på ting som jeg virkelig vet absolutt ikke skjedde. Den prøvde å gjøre Argo-moments som liksom
I slutten av Argo så har de en sånn sekvens der de prøver å komme seg til flyet for å lette seg av fra flyplassen, og så de på flyplassen vet at de her hemmelige agenter, så de prøver å komme etter de samtidig. Og de har massevis av sånne scener I denne filmen bare for å gjøre denne filmen mer intens enn Argo. Og det funker ikke, fordi jeg vet at filmen så inspirert av Argo, at de har til og med nesten linjer og karakterer fra Argo satt inn I denne filmen og bare sånn, la oss bare gjøre en ny Argo, Netflix-versjon, der har vi det. Og jeg tenker til meg selv, jeg har bokstavlig tatt sett denne filmen før, det ingenting spesielt med denne filmen som jeg føler noe nytt. Det eneste som annerledes, I stedet for Irak og Afghanistan, så det heller Afrika. Det det eneste som annerledes, ellers så karakterene nøyaktig det samme, og karakterene, du blir ikke kjent med dem engang. I Argo så ble du I hvert fall kjent med noen av karakterene, mens I denne filmen, du blir knapt kjent med noen av dem, og av de få som du blir kjent med, det ikke så veldig mange du blir kjent med. Så overall, ikke en dårlig film, det veldig bra laget, jeg setter veldig stor pris på at de faktisk gadd å lage denne filmen. Problemet mitt den veldig kjedelig, den veldig klisjé, det en story du har sett tusenvis av ganger før, pluss at Chris Evans sin karakter har en datter som ikke bryr seg så mye om han, fordi at han alltid på jobb, og han har ikke tid til datteren sin og alt det. Du har sett dette før, og det ikke så viktig til plott engang, de tar det bare inn fordi at det sånn, men publikum blir lei seg når de ser en liten jente lei seg fordi pappa ikke blir I livet hennes, så det sånn, give me a fucking break. Jeg mener, fyren hadde sikkert en datter, men det hadde ingenting med plott å gjøre, så jeg må dessverre si, denne filmen var ingenting annet enn den eksisterer, ikke dårlig, ikke bra, den bare eksisterer. Men jeg vil gjerne vite hva du selv syns om The Red Sea Diving Resort, der har vi det. Likte du filmen, likte du ikke filmen, du helt enig, sånn som meg, at denne filmen her ikke noe annet enn bare en snusfest, at dette her liksom, det ikke en dårlig film, det ikke en bra film, den bare I don't know, helt ok, den bare eksisterer, den finnes, eller du helt uenig med meg som sier, denne filmen fantastisk, den fortjener en Oscar, jeg har ikke peiling hva jeg snakker om, eller synes du den filmen her virkelig forferdelig og var dårlig på alle slags mulige måter, gjerne fortell meg hva som helst om The Red Sea Diving Resort. Klarte det, og det så stolt. We will leave no one behind. We're all just refugees, aren't we?